Nøkkelen til et lykkelig forhold er humor, latter og felles Facebook-profil. Her bor vi. Bare å komme inn. Vi gjør alt sammen. Hva er det vi gjør hver for oss? Det er ikke mye. Og det er bra. Nå er det vaske opp. Jeg bare gnikker med handsken som vanlig. Det som er litt av hemmeligheten i et vellykka forhold, det er at du kan samarbeide om diverse ting. Her har du tørk. Så du det. Nå vaska jeg, og så tørker jeg Bjørg. Jeg er en mann av mange kvaliteter. Og når jeg Bjørg Stacy minst venter det, så er jeg der med noe tøys. Ja. Overraskelse her. Lukk på meg. Jeg er en blomst. Det er viktig at et forhold holder seg bra. Og det gjør man med å finne på nye ting og nye måter å underholde og få hverandre til å le på. For eksempel Bjørg Stacy. Nå kommer den delen hvor vi tar bildet til Facebook-profilen av at vi har vasket. Ta den handsken. Og så tar du den. Kvikk, smart. Kan du bare stille deg litt inn så vi får med oppvasken? Go! Nok en oppvask. Dokumentert og lagt ut. Og nå blir følgerne fornøyd, men nå skal vi til hammocken. Du hørte det fra Bjørg selv. Vi går i tog til hammocken. I tog til hammocken. Vi går i tog til hammocken. Vi går i tog til hammocken. Hammocken. På vei tilbake fra hammocken. For å finne Bjørg, hvor blei du av? Tog til hammocken. Kanskje tar vi en runde rundt bordet, fordi ellers blir det veldig kort til hammocken. Vi går i tog til hammocken. Tog til hammocken. Flytter lappa så du kommer igjennom. Tog til hammocken. Kanskje kan vi kjøpe bolig? Nei, vi trives her. Kom igjen og tog til hammocken. Bli med i fart. Bli med i fart. Vårt tips til alle par der ute må være: overrask hverandre, ha masse humor, og gjør alt sammen. One for keeps. Jeg får av Bjørg til å le. Og det er nok noe som har holdt oss sammen alle disse år. Gjør mundur av Bjørg. Gjør mundur av Bjørg. Hvem? Gjør mundur av Bjørg. Hva? Gjør mundur av Bjørg. Hæ? Gjør mundur av Bjørg. Gjør mundur av Bjørg. Hva sa du? Gjør mundur av Bjørg.